I dag har jeg fått en challenge, og det er at jeg skal bli styrt av denne fjernkontrollen i hele dag. Hei, hei. Ingen som kommer til å klare å ta meg seriøst. Jeg vil ikke mer! Så pause betyr selvfølgelig at jeg skal pause. Spole betyr at jeg må spole fremover, så jeg skal prøve så godt jeg kan å snakke fort og gå fort og gjøre ting fort. Spole tilbake, jeg vet ikke om jeg skal gå baklengs eller hvordan det blir. Skru av, da må jeg jo bli skrudd av. Kanalene, da må jeg jo skifte kanal, så da skifter jeg språk underveis. Jeg kan jo ikke noe annet enn norsk og engelsk, så vi ser hvordan det går. Volym opp og ned. Jeg vet egentlig ikke hvordan dette her kommer til å gå. Caroline, du skal få den. Jeg har bare fått beskjed om at dette her kommer til å bli en helt vanlig arbeidsdag. Jeg har fått beskjed om at dette skal bli en helt vanlig arbeidsdag! Hvis jeg skal stå som en galning og snakke sånn som dette her, så kommer ikke dette her til å bli... Åh, det kommer til å bli så kleint! Åh, det kommer til å bli... Åh. Hei, god morgen! Så her er da min arbeidspult. Her setter jeg meg hver morgen før vi har morgenmøte, og så... Så ser jeg hva jeg skal... Åh, men en gang du setter høyt volym, så har jeg ikke noen lyst til å snakke lenger! God morgen, Chris. God morgen. Jeg mener god morgen! Nå skal jeg ta oss og levere litt ting på rekvisitten. Lang tur, ja. Det er jævlig. Må jeg snakke baklengs her? Altså, dette her kommer til å ta så lang tid. Vi skal bare på motsatt side av NRK, liksom. Hvis vi skal drive og spole frem tilbake! Fint med en liten pause. Så. Kelleren, er det ikke det? Det er så bra nå som vi tar heisen. Det er ikke sånn, du kan ikke stoppe heisen. Hvis jeg bare fortsetter med å ta heis, så kan jeg ikke stoppe meg. Sånn som i trappa. Kan vi se? Men du kan stoppe meg, ja. Nei! Du må være med hvis du vil. Kan du trykke på kjeller for meg? Ja. Takk. Helt vanlig da! Takk. Hallo? Hei, jeg skal bare levere noen... jeg skal bare levere noen rekvisitter. Skal jeg bare sette det her, eller? Takk skal du ha. Da får vi gå videre, da. Det blir så ukomfortabelt, det her. Og spesielt når det er folk jeg ikke kjenner. Og endelig i bunnen av trappa! Åh, seriøst! Og så egentlig... Hiver vi opp på toppen her. Og så skal jeg... Det er veldig hårdmett dette her, og bare får meg til å gå baklengs i trappa. Hei, hei.
vil ikke mer! Jeg vil ikke mer! Hei. Hei. Le ble baguette. Je m'appelle baguette. Le français. Marta. Ja, det blir en del skriking i dag. Jeg beklager det, men sånn må det nesten bare bli. Fordi at den kontrollen, sorry Annika, jeg ser at du ser oppgitt ut, og du, jeg kjenner det veldig godt. Det er bra! Tommel opp! Lommeboka! La oss gå til kiosken. Har du en overraskelse? Nei, men jeg hører den gitaren der. Nei! Skal ha en liten opptreden på messa? Det kan du seriøst ikke mene. Jo, det skal synge din sang. Å, herregud. Skal jeg skal ikke sitte og spille gitar oppe i kantina? Ja, det er gøy. Du er jo flink. Nei! Nei, det er sykt kleint! Det er dritkleint! Visste dere om dette her? Nei. Få se på det. Er det din gitar? Jenter som kommer og jenter som går. Nei, det skjer ikke. Det er vondt, ja. Tenk hvordan jeg føler meg. Jeg vet ikke hvordan jeg skal håndtere dette. Kroppen min bare har lyst til å bare riste og implodere og forsvinne. Jeg har ikke noen lyst til dette i det hele tatt. Også nå merker du at jeg begynner å bable. Altså, med en gang jeg er ordentlig nervøs, så bare snakker jeg og snakker og snakker og snakker uten at det gir noe, hverken mål eller mening. Ja, hei. Her er scenen. Jeg vil heller ha en hårete edderkopp i munnen enn å gjøre dette her. Som i rart kan hende når man bor i en tunnel. Og det de synger om er ikke tull. Vi trodde før at over oss var bare jord og fjell. Men plutselig en dag så vi et hull. Og ned fra hullet tittet det en grå snodig fyr. Socialista blodo gira. Espanol, espanol. Vi har en grevling i taket, grevling, grevelang. Vi har en grevling i taket, grevelang. Vi har ikke ville kokofanter, men vi har en grevling i taket. Tusen takk! Ta deg, please. Nei, kan jeg slutte nå, please? Dette er helt forferdelig. Endelig ferdig. Nå er jeg så drivet av den dagen her. Nå er dagen endelig ferdig.
Nå er jeg endelig ferdig med den dritten her. Men kanskje du synes det var gøy? Så gjerne trykk tommel opp og gå inn på fellesskapsfana og skriv hvilke andre challenge du har lyst til at jeg skal gjøre. Så takk for at du så på! Ha det bra!